Kjære herr Stifo. Moritz, jeg har tenkt på brevet ditt i hele dag. Tro meg, det er rørende. Virkelig rørende at du betrakter meg som din venn. Det var naturligvis trist å høre at din eksamen gikk så mye dårligere enn du hadde håpet, og at du ikke ville bli flyttet opp til høsten. Likevel, og det må jeg si rett ut, det er neppe nok en løsning å rømme til Amerika. Om det likevel skulle være det, så kan jeg ikke låne deg de pengene du ber om. Aha, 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 for meg, jeg er ikke verdt til denne gang. Du vet av meg, jeg vil ikke høre, så er det ingen sjans, da gjør du før. Misforstår meg ikke, herr Stifo. Dette avslaget betyr på ingen måte at jeg mangler omtanke for deg. Tvert imot. Som Melchiors mor, jeg er overbevist om at det er min plikt å lukte. Fader, ok, jeg sier, med tusen spenn kan jeg gå fri. Jeg mener, please, det er alt jeg trenger. Ja, vel, ok, tilbake til min poeng. Jeg er villig til å skrive til dine foreldre, hvis du skulle ønske det. Jeg vil prøve å overbevise dem om at ingen kunne arbeidet hardere det siste semesteret. Og likedan at en alt for streng fordømmelse av din uheldige situasjon. Jeg flyer, det er helt utrolig. Så jævla pissfritt er det mulig. Jeg tror jeg går og henger om en kjellær. Likevel, herr Stifo. Det er en ting i brevet som gjør meg urolig. Din, hva skal vi si? Din tilstøtte trussel over tid. Hvis flukt ikke var mulig, ville jeg ta ditt eget liv. Hei, da vet vi hva slags vei. Det går om at vi er sin vei. Du skater deg, vel, ok. Hei, det er for teg. Kjære gutt, verden er full av menn. Forretningsmenn, vitenskapsmenn. Endog professorer som har gjort deg ganske dårlig på skolen. Men likevel hatt strålende karriere. Ta for eksempel en liten ferie som skal ikke til. Fanny Gabo. Åh, jeg klarer ikke å dra.